Velkommen til denne digitale sendingen, hvor konfirmantene setter fokus på kirkens nødhjelp til faste aksjon. Faste aksjonen er en tradisjon som strekker seg langt tilbake i tid. For over 50 år siden bestemte menigheten seg i Norge for en årlig innsamlingsaksjon for kirkens nødhjelp sitt arbeid. Faste aksjonen er i dag den nest største innsamlingsaksjonen i Norge, etter da TV-aksjonen. Aksjonen er lagt av kirkerådet i en tid som heter fastetiden. Disse pengene bruker kirkens nødhjelp overalt i verden for å redde og forandre liv. For hver krone som blir samlet inn, kan vi hjelpe de som trenger det aller mest. Det kan kanskje virke litt fjernt at de pengene de gir betyr at de er med på å skape forandring. Men de gjør det. Hvis alle gjør litt, kan vi få til enormt mye sammen. Hvis alle gjør litt, kan vi få til enormt mye sammen. Hvis alle gjør litt, kan vi få til enormt mye sammen. Tunajipongeza baada ya maji kuletwa na NCA kwa miaka 4. Kumekuwa na mabadiliko makubwa sana ya kimaisha hapa. Kwanza jamii inayozunguka hapa imeongezeka. Wamefungua maduka mbalimbali hapa kwa sababu maji yanapatikana karibu. Hapo zamani walikuwa naenda mbali sana kilomita 20 kutafuta maji, lakini siku hizi baada ya maji kuletwa hapa jamii ya hapa imeongezeka, uchumi umekua. Vile vile idadi ya wanafunzi, namba yao ilikuwa 226, sasa hivi namba ya wanafunzi imeongezeka hadi 626. Vile vile walimu wenyewe wanaofundisha hapo sasa hivi idadi yao imeongezeka. Walikuwa walimu watatu, lakini sasa hivi tuna walimu 10. Vile vile tulikuwa na upungufu mkubwa wa matundu ya vyoo. Tulikuwa na matundu mawili, lakini sasa hivi tuna matundu 8. Baada ya maji kuwepo, serikali imetusaidia kujenga hosteli na dining ya kulia chakula, kwa sababu maji sasa hivi sio shida. Vile vile tumeanza kuanzisha bustani za mboga pamoja na matunda ambayo inasaidia wanafunzi katika upatikanaji wa chakula chao katika shule hii ya Mnguli. Ndani ya wilaya hii ya Mkalama tunatoka hadi kwenye 10 duni miaka iliyopita, lakini sasa hivi ni katika shule bora ndani ya wilaya hii ya Mkalama. Huduma ya maji. Covid-19 har lært oss mye om hvordan verden henger sammen. Et virus som ble oppdaget i Kina spredde seg raskt over hele verden. Verden henger sammen på flere måter, og vår velstand henger sammen med fattigdom i andre deler av verden. Det er ganske behagelig å leve i den rike delen av verden, og vi kan velge å lukke øynene, eller vi kan prøve å gjøre noe for å forandre verden ved å være noe for andre. Å forandre verden alene er ikke mulig. Men hvis alle gjør litt, kan vi få til enormt mye sammen. Alt vi sier og gjør, sprer seg som mindre eller større ringer i vann. Maria og er konfirmant i år. Vi støtter rent vann kan redde liv. Sammen med kirkens nødhjelp samler vi inn penger sånn at flere kan få rent drikkevann. På grunn av korona så kan vi ikke samle inn penger på en vanlig måte. Så derfor spør jeg om du kan være med og bidra. Det gjør du med å vippse litt penger til 2426. Tusen takk for at du vil hjelpe. I Norge er rent vann en selvfølge. Vi har god tilgang til vann,
og gjennomsnittlig bruker hver av oss 160-200 liter vann i døgnet. Vi bruker til og med drikkevann til å vaske bilene våre med. For mange mennesker i verden er situasjonen annerledes. 785 millioner mennesker mangler tilgang til rent vann. I de fattigste områdene av verden bruker en person 10 liter vann per dag til drikke, mat, vask av klær og seg selv. Vannforbruket per person kan være så lavt som 5 liter i døgnet. Og dette vannet er ikke nødvendigvis rent. I Norge tar vi det for gitt når vi skrur på vannkranen. Se for at du våkner om morgenen, og når du skrur på vannet for å pusse tennene, kommer skittent vann ut av kranen. Drikker du vannet, risikerer du å bli syk, og du får heller ikke vaske tennene dine. Men hva vil du hvis dette er det eneste vannet du har tilgang til? Regn mot ruten. En stille, unnselig larm av vannet som varsomt lytter seg ned langs min vinduskarm. Det er en mye bedre måte du kan hjelpe til. Du kan vipse til 2426, eller sende SMS vann til 2426, som er 250 kroner. 250 kroner kan gjøre sånn at en person har nok vann til livstid. På grunn av koronapandemien får ikke vi konfirmanter gått på dør til dør og samlet penger, sånn som vi pleier å gjøre. Så i år må vi finne på noe annet. Derfor finner vi kanskje en slik lapp i postkassen. Her har Kirkens Nødhjelp fikset noe at du kan støtte årets fasteaksjon digitalt.
Covid-19 skaper utfordringer over hele verden, men fattige land er spesielt utsatt. De fattigste landene har ikke samme mulighet som oss til å håndtere krisen. Mangel på rent vann og såpe, dårlig kapasitet på sykehus og manglende sosiale ytelser gjør at fattige mennesker er spesielt dårlig stilt i møte med covid-19. Fattige land taper også kampen om vaksiner. Mens rike land har kjøpt nok vaksiner til å vaksinere befolkningen flere ganger, må mange fattige land vente i flere år. Det betyr at det kan ta flere år før de fattige landene er tilbake til normalen. Ved å delta i fasteaksjonen bidrar du blant annet til å gi mennesker varig tilgang til rent vann. You know my secret, you know my every thought, you know the things I've done. You know my struggle, my lonesome wretched heart, you know the things I've done. It must be love. So hard to fix all the things I've done. Every mistake, every disaster. But I'm running away, love's running fast. Disaster, when I run away, love's running faster. Every mistake, every disaster, when I run away, love's running faster. Every mistake, every disaster, when I run away. Dette er fasten jeg har valgt. Å løse urettferdige lenker. Sprenge båndene i åket. Sette undertrykte fri. Og bryte hvert åk i stykker. Og dele ditt brød med sultne. Og la hjelpeløse og hjemløse komme i hus. Du skal se til den nakne og kle ham. Du skal ikke snu ryggen til dine egne. Kirkens Nødhjelp sin logo består av to hender og en due. Symbolikken er hentet fra bibelfortellingen om Noah. Da storflommen var over, lovte Gud at han skulle verne livet mot dødskreftene.
For å gi Noah et synlig tegn på dette, satte Gud regnbuen på himmelen. Regnbuen er et håpstegn, et tegn på at en ny begynnelse alltid er mulig. Derfor ser vi også at regnbuen skal brukes som et bilde på at alt skal bli bra igjen etter koronatiden. Nå skal vi tenne lys og be regnbuebønnen. Kjære Gud, hjelp oss så at vi ikke blir for selvopptatte. Med rett blikket utover og se de mange som trenger din kjærlighet. Og minne oss om at det er vi som er dine hender og føtter. Vi tenner det oransje lyset for forandring. Kjære Gud, tenn håp om forandring i oss rundt oss. Hjelp oss slik at vi ikke ødelegger fremtiden vår på denne kloden. Hjelp verdens ledere til å ta bærekraftige valg og beslutninger. Vi tenner det gule lyset for rettferdighet. Kjære Gud, du skapte alle mennesker i ditt bilde. Minn oss også på dette, også når vi setter opp skiller mellom oss og de andre. Hjelp oss også når vi kan bidra til at alle mennesker får oppfylt sine rettigheter til mat, vann og trygghet. Vi tenner det grønne lyset for håp. Kjære Gud, du som skaper liv. Du har gitt oss jorda, men vi har den bare til låns. Vi har satt spor også der vi aldri har satt våre føtter. Gi oss mot å ta vare på ditt skapverk, også når det koster. Vi tenner det blå lyset for vann. Kjære Gud, takk for dine livgivende dråper. De stiller tørsten og gir oss nye krefter. Hjelp oss til å forstå hvor verdifullt vann er, så vi ikke forurenser og sløser med gode gaver, med dine gode gaver. Takk også for dåpsvannet som gjør oss til dine barn. Vi tenner et indigofarget lys for fellesskap. Kjære Gud, hjelp oss å gjøre en forskjell for andre. En tjeneste for vår neste er en tjeneste for deg. Hjelp oss å bygge fellesskap og velsign alle som jobber i Kirkens Nødhjelp. Det siste lyset tenner vi for fastetiden. Kjære Gud, takk for at du ga oss din sønn Jesus, som ble prøvd i alt. Vær med alle som opplever sorg og smerte. Vi ber om fred og rettferdighet for alle mennesker. Hjelp oss å se at vi selv er en del av bønnesvaret. Amen. Jeg er Kristian. Og jeg er Andreas. I dag skal vi ha basketballkonkurranse. For hvert mål du treffer, er det 100 kroner, og pengene går til Kirkens Nødhjelp. Man får 5 straffer hver. Og taperen må fremføre et dikt som jeg har skrevet selv. Og det siste skuddet må være et trickshot. Og da får man 300 poeng. Eller kroner. Let's go! Null på meg på første. Og null på andre. Jeg tønder opp meg. Ja. Oi. Dette her gir meg sjansen til å ta igjen, Kristian. Man skulle ha tatt tre. Nå har jeg tatt tre. Nei, tre. Ja. Det er meg. Nei! Da er det 100 på vei. Siste runde, da er det trickshot. Så da er det 300 poeng. Jeg er ferdig.
Ok. Da er det 400-100, så da må du score nå, hvis ikke så må du framføre et dikt. Da kjører vi under beina da. Ok. Under beina på veggen for å sove på dette. Ok, ok. Hei. Da er det 400-400 da. Så da er det bare førstemann som bommer, som må framføre et dikt, så da er det bare stor veldig da. Den der... Nei! Det er det viktigste skuddet i karrieren min. Så da er det ikke, ikke stå mitt sånn. Nå må du stå her. Ja, Emma! Nei! Ja, ja, da er det jeg som går framfor en dikt da. Da ses vi til diktstunden. Siden Christian tappte basketen, er det han som skal fremføre diktet som han har skrevet selv. Hallo. Dette er da et dikt om vann. Du må gi penger for å lage brønner til de som bor i byen og de som er bønder. De får dessverre ikke godt med bøsser. Det var ikke bra. Tenk på de som sliter i store Afrika. Vi må redde de som sliter. Bare å fylle på liter på liter. Gjør en innsats du også. Vipps-nummer kommer nå. 2426 er nummeret. Hjelp oss å fylle opp lommen. Tusen takk til alle som donerte. Får vi 20 000 likes, så vi barberer hodene våre. Ja. Takk for oss. Dette var vårt bidrag. Nå skal vi være på en vits. Jeg har en veldig bra vits. Den blir først. Hvilket tau hopper ikke? For tau... Ha en tid, vet du. Ha en tid, vet du. Hvilken høne flyr? Marihøna. I Norge har alle nordmenn ubegrenset med vann. Så tenk om du noen gang skulle blitt som Fatima 10 år i Afrika. Uten vann og muligheten til å gå på skole. Etter å ha gått 8 timer... fyller hun vann. Før hun må gå 8 timer hjem igjen. Vannet hun fyller er ikke engang helt rent. Bli med og støtt fasteaksjonen ved å vippse til 2426. ስሜ ተስተደነ ነበርallo እድሜ 19 አመት የትውልድ ቦታ ቀበሌ ራራቲ ጎጥ በሩ ለቤት ልጅ አንደኛ ነኝ 3 ሴቶች ነን 2 ወንዶች አሉ 5 ልጆች ነን በአጠቃላይ ውሃ መዳት ጀመርኩት በ7 አመቴ ነው የውሃ መዳስን ጀምር ግን በመጀመሪያ በ2 ሊትር በየቂጣችን እየተፋቀቀ እንዳገቱን ለማውረድ ከቤተሰቦቻችን ጋር ይሄድን ቀዳ ነበር ግን አንደኛ ክፍል መማር ባለብን ሰዓት አልተማርንም ነበር ለምን ይሁዋ ችግር ስለላለ ከቤተሰቦቻችን ጋር ተከትለን ርቀት ቦታ ስለምንሄድ ትምርታችንን የተጎዳ ነበር በዛን ሰዓት በኋላ መዕዳት በአጠቃላይ ወርደንም ቀጥተንም ጭነን ለመምጣት 3 ሰዓት ተኩልና ይፈጅብን ነበር
lese opp dikt. Og dette diktet handler om regndans og når det regner. Når barna danser regndans og bygger digerdemning, de splitter nye bekker og sender barkebåter til fjerne rare steder som ned i naboens hage hopper ut i dammer og hyler høyt av lykke. Da sitter kloke voksne i altfor varme stuer, de skuer molefunket, gjør seg dype tanker og husker faktisk ikke. De fortrenger et mirakel. Og så er det også et om vann som er, dråpen henger der. Ikke. Takk for oss. Det er sykt bra dikt. Vi er veldig flinke, takk for oss. Bibelhistorien på 5 minutter. I begynnelsen, Gud. Hey, brother! Gud skaper universet. Og Gud skaper Adam. Hey. Og Eva. Hey. Tiden går, og menneskene ble mange. Gud tar kontakt med Abraham. De to inngår en avtale. Deal og no deal. Deal. Altså jødenes stamfar. Et par generasjoner senere kommer Josef til verden. Stakkars Josef ble kastet i brønnen av brødrene sine. And stay there. Josef ble solgt til egypterne for en høy stilling. Bam, bada, bam. Dette fører Israel-folket til slaver og blir slaver i Egypt. 400 år senere kommer Moses. Hey, brother! Ordningen, og han fører da Israel ut av Egypt og deler havet i to. Årene går, og Jesus prøver å lede jødene, men jødene faller fra. Han tenker, og han finner på noe smart. Eureka! Så sender han sin sønn, Jesus. Jesus Christ, superstar! Født i en stall. Kjeft av deg, Ruff! Da guttene får sove her! Vokste opp og ble snekker. Etter ca. 30 år begynte Jesus å snakke om kristendommen. Jeg er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til far uten meg. Og Jesus gjør mange undre. Han går på vannet. Halleluja! Han metter 5000 mennesker. Halleluja! Helbreder syke. Halleluja! Gjør vann til vin. Halleluja! Og vekker de døde. Halleluja! Æsj! Jesus blir fange og korsfestet. Au! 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 Han farer ned til dødsriket. Tre dager senere står han opp fra de døde. Ja! 40 dager senere farer han opp til himmelen. Tiden går, og kristendommen består. Nå er det året 2021, og Jesus er fortsatt aktuell her for oss på Gjerda. Ok. Her har vi et lite intervju på disse kjekke karene. Ok, Linus, hva var det som fikk deg til å ville få arven litt før da, enn vanlig? Nei, det var jo fordi at det var så kjedelig hjemme. Så da ville jeg flytte ut og dra på ferier og sånt, egentlig. Bare for de som mennesker vil. Slik lyder Herrens ord.
Skal jeg... Fader, altså, jeg beklager at jeg banner og... hva jeg gjør. Sånn her. Ikke bare har det nå. Da er jeg Jesus. Han reiste litt tidligere enn vanlig. Ja. Og du lot han få de pengene litt før. Hva var grunnen til det? Jo, jeg synes at han var gammel nok. Ja, du synes han var verdig til å få de pengene nå? Ja, ansvarlig nok. Yes. Hei, hen. Hei, fi. Da stanset Jesus og sa, be han komme hit. Fylt av angst. Men skal si... Åh, søren! Men yes. Hva vil du at du jeg skal gjøre for deg? Spurte Jesus. Den blinde svarte. Den blinde svarte. Den blinde så ingenting. Hva var det du brukte disse pengene på da, Linus? Jeg brukte de på ferie og klær og mat, egentlig. Mm. Bare raske penger, egentlig. Ikke noe smart i de pengene? Nei, nei, det var ikke det. Nei. Hva var det du ville at han skulle bruke pengene sine på da? Håpe på, liksom. Jeg hadde ikke noen spesielle ønsker, men det hadde jo vært fint om han hadde brukt det på noe som... spare det, eller noe fornuftig. Ok, nå er jeg forbannet. Jeg er far! Hei, jeg heter Sofie. Jeg er far. Far. Står du det? Jeg er 14 år. Nei, jeg er... Hei, jeg heter Oda. Jeg er lav, og er den broren som alltid blir sur. Philip, si hei, jeg heter Philip. Hvor lang tid var det du tok før du kom hjem, Linus? 14 år. Mm. 14 år? Hva trodde du reaksjonen til pappa skulle bli når du kom hjem? Nei, jeg tenkte meg ris på rumpa og tjeneste gutt, men nei, heldigvis så ble det ikke det. Nei. Hva er det du tenkte når du kom hjem da? Jeg var bare glad for at han var i live. Hva var grunnen for at du ikke var sur? Fordi han var i live og jeg trodde han var død. Pause! Nå er vi rike. Her er vi rik venn 1. Rik venn 2. Her er vi rik venn 2. Oi! Og her er vi bror. Så går jeg bort, så kommer du, så kommer han til ham, så går vi til ham. Så sier du, vi har sett Herren. Her, da sier han, dersom jeg ikke får se, men... Nei, vent. Her er noen av linjene som ble fjernet på grunn av språket. Dra til Afrika. Ta med en flaske vann, med mindre du er land. Vi har også... vann er for alle, selv om noen synes det smaker på alle. Dette her er noen av linjene Kristian ikke hadde lyst til å ha med. Og den her går inn. Takk for oss! Ok, tavle var det? Var det? Ok, jeg bare er her på si. Hvem? Fortell hvem du er. Fortell det. Min mor! Slik lyder det hellige evangelium. Fra denne tørre elva graver 25 år gamle Habiba etter vann til seg selv og datteren sin. Det er den eneste vannkilden til landsbyen hennes. Habiba bor i Trei i Darfur i Sudan. Da vi skulle besøke henne, kjørte vi inn i den sandete ødemarka, langt fra nærmeste by, hvor det er tørt, åpent og forblåst. Her bor hun,
Men når hun trenger vann, må hun og alle i landsbyen ri på esel i 2 timer hver eneste dag. Det skitne vannet som de deler med dyra gjør at de er mye syke. 785 millioner mennesker mangler tilgang til rent vann. Habiba er ikke alene. Sammen kan vi forandre, forandre. Dette var det vi hadde å vise deg. Syns du konfirmanten fortjener honnør? Da kan du vise det ved å gi litt penger til Kirkens Nødhjelp sin fasteaksjon. Gå inn på Jeløy menighet sin Facebook-side. Der finner du Jeløy-konfirmantenes innsamlingsaksjon. Eller så kan du vippse til 2426.